Nå skal jeg endelig vise deg min favorittapp og den viktigste appen på min mobiltelefon. Den heter Runkeeper og en slags digital treningsdagbok og personlig trener. Det finnes flere mulige sånne apper som gjør samme jobben. Endomondo dette ikonet, en annen applikasjon, men den som jeg foretrekker heter altså Runkeeper. Og det Runkeeper vi skal se på i dag. Runkeeper, det en GPS-tracking av aktivitetene som løping og sykling og skigåing og så videre, som du har på mobiltelefonen din. Og jeg synes det gir en veldig stor merverdi i forhold til min egen trening i hvert fall, i forhold til å bruke Runkeeper som en motivator. Viktig at man har GPS-signal, det ser man oppe i høyre hjørne. Så det viktig at GPS slått på telefonen for at dette skal funke. Man kan velge forskjellige aktiviteter. Jeg har valgt cross-country skiing i det siste, fordi at det endelig kommer snø på Østlandet. Man kan spille musikk, og man kan ha på coaching. Hvis vi starter en aktivitet, så trykker jeg på Start Activity. Activity started. Så har du også en sånn muntlig tilbakemelding på hva som skjer for noe. Den skal jeg komme tilbake til om litt. Hvis du vil pause, så trykker du på pause. Da sier også telefonen at den har gjort det. Og resume, da fortsetter den aktiviteten. Og når du ferdig med aktiviteten, så trykker du stopp. Og da får du spørsmål om du skal gå tilbake igjen, om du kommer ned feil, eller jeg sier yes, I'm done. Og da kan man skrive inn, enten for treningsdagboka si, eller hvis man, sånn som jeg har valgt å gjøre det, så poster jeg aktivitetene mine rett til Facebook, som da andre venner kan få se hvilke løyper jeg har gått, hvilke løyper det snø i nå, for eksempel, eller noe sånt nå. Så kan man velge hvem som skal få lov til å se dette her, om alle skal få se det. Ja, det synes jeg egentlig, så jeg har at alle får både se karta og aktivitetene mine når jeg publiserer det ut, enten på Runkeeper eller Facebook. Og for ordens skyld, man må absolutt ikke gjøre dette her på Facebook. Da velger jeg at jeg discarder denne aktiviteten, og så går jeg tilbake igjen. Jeg kan i stedet gå inn og titte på tidligere aktiviteter, hvis jeg går inn på Activities nede i midten. Så kan jeg for eksempel se at jeg var ute på en skitur i går, som var på 10,4 kilometer og varte i 49 minutter. Trykker jeg på den, så får jeg fram de forskjellige hastighetene bortover her, og så kan jeg også få se det på kartet hvor det var jeg gikk igjen i denne aktiviteten, og jeg kan selvfølgelig også zoome meg inn hvis det interessant når jeg har gått på turen min. Man må ha opprettet en brukerkonto hos Runkeeper. Det gratis. Anbefales absolutt å gjøre. Da får man også en veldig god oversikt over lengden man har gått, høyden man har gått, hvor mange kalorier man har forbrent, hva som gjennomsnittshastigheten. Og hvis du har et sånt pulsbelte, så kan du også måle pulsen din rett inn i dette her. Har du en Android-telefon, så anbefaler jeg deg å anskaffe et sånt pulsbelte fra Polar. Det heter Bluetooth-pulsbelte og fungerer mot alle Android-telefoner. Har du derimot en iPhone, sånn som dette, så må du kjøpe den som står på toppen her, Wahoo Fitness Run Pack. Og forskjellen på iPhone, det at du må ha en sånn liten dings som du ser der, under telefon, for å koble opp pulsbeltet mot iPhone-telefonen din. Og per skrivende stund så koster det $120. Det gir en veldig fin måte at du kan se hvordan hjertefrekvensen går opp i forhold til at du ser at terrenget går oppover på loggen av aktiviteten din etterpå. Så det anbefales absolutt å gjøre. Hvis vi går tilbake, så har vi også noe som heter Audio Cues, som jeg veldig glad i. Det vil si, hvis vi går inn på Audio Cues, så kan du velge hva du vil ha tilbakemelding på, men da har du en personlig treningsassistent, som hele tiden gir deg muntlig tilbakemelding. Jeg har kjøpt meg en sånn som jeg kan ha på armen, slik at jeg har iPhone'en kjøpt på Deal Extreme, ganske billig.
som jeg har på armen når jeg ute og trener, og så leser den opp hvilke tider jeg har. Spesielt når jeg ute og sykler, så har jeg et mål om gjennomsnittshastighet I løpet av treningsøkta, og da gir den meg hele tiden tilbakemeldinger. Og jeg kan også få den til å gi tilbakemelding I forhold til tidligere runder hvis man går akkurat de samme løypene. Absolutt å anbefale å ha på audio cues, og det finnes altså, som jeg viste I sted, også noe som heter personlig trener I forhold til intervalltrening for eksempel, at den hele tiden pusher deg I forhold til hva du setter opp som mål og sånt. Det veldig, veldig fin greie. Men kanskje det viktigste av alt for meg, det også å se hvor jeg faktisk har vært på turen. Så når jeg går inn på en aktivitet, så kan jeg gå inn og se på kartet. Og jeg har faktisk blitt sånn at jeg begynner å samle på steder jeg har vært ute og trenet. Jeg har også hørt folk som liker å gå, så hvis de I London, så går de I en eller annen park, og så tar de mot den på Runkeeper, og så har de den som et minne I ettertid på kartet. For du kan legge denne løypa opp på karttjenesten til Google, slik at du ser et hybridkart for eksempel, som du ser hvor du faktisk har vært ute og løpt den. Men viktigst på Runkeeper, der du kommer til å da se høydekurver, hjertekurver, hastighetskurver og så videre oppover hverandre, en veldig nyttig tjeneste. Så hvis det en applikasjon du skal laste ned, så anbefaler jeg absolutt Runkeeper, treningskameraten min, som jeg alltid har med meg når jeg ute på tur. En ting skal jeg bare si I forhold til dette her med pulsbelter. Det har jeg hatt litt problemer med på Android-telefoner, at det litt vanskelig å få de koblet opp. Det det ofte, det lureste faktisk å slå telefonen av og på, slå på Google Location, og så slå på Runkeeper etterpå, da finner den ofte dette signalet som man har inne når man skal starte en aktivitet inne I Runkeeper. Hvis jeg går tilbake på start nå, så backtrykker jeg, så ser jeg den her GPS-signalet. Det viktig at den I hvert fall ligger på fair, og det beste selvfølgelig good, slik at den hele tiden tracker det som skjer bortover, slik at den kan gi deg tilbakemeldinger, og så du kan se løypa di ettertid. Etterpå. Lykke til med bruk av Runkeeper, anbefales på det varmeste. 10 av 10 mulige poeng får den fra Magnus.